Ja, da er det et, for min del i hvert fall, et ganske stort fokusskifte. Vi har vært på den mer sånn vitenskapelige, filosofiske, litt sånn svevende banehalvdel kanskje en stund. Og plutselig så er altså tema skapt til mann og kvinne, kjønn, legning og seksualitet. Og jeg tror også den filmen viser at dette er et aktuelt tema, og også et tema hvor det å tenke kristent, det er noe ganske annet enn å tenke som veldig mange andre gjør i vår tid. Og noe av det utfordrende er jo også at det stadig dukker opp nye problemstillinger. Hvem av dere tenkte for 5 år siden bare noe særlig over om det finnes et tredje kjønn, og om Norge bør åpne for å innføre et tredje kjønn i passene til folk? Og så møter man også mye mer i vår tid enn bare for noen få år siden. Mennesker som sier at jeg er panseksuell, eller homofil, eller bifil, eller et eller annet. Og jeg tror det er mange av oss som lurer litt på hvordan møter vi dette. Disse tre temaene, kjønn, legning, seksualitet, jeg tror jeg begynner litt sånn motsatt rekkefølge. Kommer til å snakke først litt mer generelt om seksualitet, samliv, og så beveger vi oss litt mer over mot kjønn og legningsproblematikk etter hvert. Noe av det jeg har fundert på når jeg forberedte meg til i dag, det er hvordan det er å møte en så variert tilhørerskare som det dere er. For dette er jo tema hvor hvem vi er, sivilstand, alder og kjønn har stor betydning. Her er det mennesker som er unge, ugifte, single, antagelig mer eller mindre på jakt etter noen. Her er det nygifte eller forholdsvis nygifte mennesker. Her er det eldre som har, eller halvveis eldre, som i hvert fall har vært i et samliv lenge. Og så er det kvinner her, og så er det menn her. Og så er det ganske store forskjeller. Men vi skal i hvert fall prøve å snakke om et tema som berører oss alle, men på ulikt vis. Noen vil jo si at kristne er altfor opptatt av sex. Er vi det? Er det sånn at kristne er altfor opptatt av det som foregår liksom i privatlivet, på soverommet til folk? Trenger vi å mene så veldig mye om disse spørsmålene? Jeg tror jeg vil svare at det er nok en fare, i hvert fall at det oppfattes som vi er mest av alt opptatt av sex, når temaet er etikk og moral og rett og galt. Og det er viktig å få sagt, det er viktig at du og jeg signaliserer også, i møte med våre medmennesker, i møte med de som ikke kjenner kristen tro fra innsiden, at det finnes mange flere synder enn de som handler om seksualitet. Og når Bibelen taler om synd, så er det kanskje for eksempel når det gjelder spørsmål om penger, at den er aller tydeligst. Jesus sier et sted, du kan ikke tjene både Gud og mammon. Paulus sier at pengekjærlighet er en rot til alt ondt.
Det ikke småtteri. Og av og til så tenker jeg det en fare for at når sånne som meg, predikanter, går opp på en talerstol og skal snakke om synd på en eller annen måte, så sier vi aldri et ord om penger. Men vi snakker om sex på et eller annet vis, og veldig fort homofili, samboerskap, sex før ekteskapet. Men dette tror jeg jo bare én side av saken. For når det kommer til stykket, så tror jeg egentlig ikke det blir snakket så veldig mye om samliv, forelskelse, sex, ekteskap, skilsmisse i kirker og bedehus. Men selvsagt så dette viktige spørsmål. Selvsagt bør kristne komme med sine perspektiver, og det det vi skal gjøre denne formiddagen. Fordi absolutt alle, og det gjelder deg som her uansett livssituasjon, så har du utfordringer på et eller annet vis, tror jeg, når det gjelder forelskelse, seksualitet, samliv, og vi kan sikkert også føye til kjønn, legning, disse andre stikkordene. Og bare for å ta det veldig raskt, vi lever altså i et samfunn hvor vi har en skilsmissestatistikk på nesten 50%. Vi lever i en verden hvor pornografi en milliardindustri. Vi lever i et land der 11% av norske menn kjøper sex. Og mange av disse lever jo i en familie, i et forhold. Og ikke minst, 60% av elevene i videregående skole i Norge i dag har opplevd det som kan kalles for verbal seksuell trakassering. Jeg googlet litt rett tidligere i dag og fant akkurat disse tallene. Det vrimler jo av undersøkelser, men dette en av de nyeste. Fra 2014, fra Sør-Trøndelag, 1600 personer blitt spurt. Og da forteller altså 35% av disse jentene mellom 16 og 18-19 at de blitt befølt mens de blitt holdt fast. 35%. Og jeg bare tenker som så at i en sånn verden, det klart at kristne skal mene noe, og at vi må forholde oss til spørsmål om seksualitet i den store sammenhengen. Og så det noen som veldig gjerne vil fortelle oss, som kristne, som kanskje definerer seg som konservative kristne, at det har vært en seksuell revolusjon som bare positiv. Og nå tror jeg ikke vi skal mene det motsatte, at alt det som har skjedd de siste 50 årene på den samlivsarenaen negativt. Det har skjedd positive ting, og jeg tror at vi må kunne verdsette en del økt åpenhet. Men bildet sammensatt. Og noe av det mest interessante, synes jeg, det jo i møte med alle de som opptatt av hvor flott det blitt at alt tillatt i vårt samfunn, så det altså slik at nordmenn har mindre sex i dag enn for 50 år siden. Og det jo litt paradoksalt. For man skulle jo tro at i vårt samfunn hvor sex ses på som uhyre viktig, så må jo noe ha gått galt med denne seksuelle revolusjonen, når nordmenn faktisk har mindre sex i dag enn for 50 år siden, da alle tenker at da var det mørkt og dystert på norske soverom. Men årsaken antagelig to
Vi skal ikke gå dypt inn i det. Men færre nordmenn lever i dag i stabile parforhold. Og da blir det jo da mindre sex. Det betyr jo at kristne bør jo absolutt kunne si det, gjerne også til dine ikke-kristne venner, at vil du ha mye sex, og det vil jo de fleste ha, ja, så må du jo satse da på et samliv som holder, som varer. Ellers så blir det stusselig. Og så lever vi jo da i en tid hvor TV og underholdningstilbudene gjør at folk legger seg senere og sovner raskere. Og så kan vi nøye oss med å si det på den måten. Men dette angår oss alle. Og selvfølgelig må kristne komme med sine perspektiver. Så har jeg fundert mye på hvor uenige er vi egentlig i vårt samfunn? Hvor uenige er du og jeg med det samfunnet sier i vår tid i 2017 om seksualitet? Er vi egentlig grunnleggende enige? For vi er jo enige om at tvang er galt, heldigvis. Den statistikken jeg leste om at 60% av norske jenter har blitt verbalt seksuelt trakassert. Spør hvilken som helst politiker, og han vil si nei og nei og nei, så forferdelig. Og det er fint. Og i Norge er til og med kjøp av sex forbudt. Og det er jo bare noen år siden det ble forbudt. Er vi grunnleggende enige tross alt? Jeg hadde lyst til å stoppe noen få minutter ved akkurat dette. Vår tids seksualmoral er jo egentlig det man kan kalle for seksualliberalisme. Har du lyst, har du lov. Det må ligge litt mer inne der, altså har du lyst, og du er voksen, og den du har sex med også er voksen og har lyst, da er det greit. Det er jo vår tids seksualliberalisme. Og kanskje tenker du og jeg at det må vi leve med. Det er jo voksne mennesker, og selv om vi er litt sånn priptende kristne og har vår seksualmoral som er ganske annerledes, så får vi bare leve med at sånn er det i samfunnet vårt. Og det er veldig mange av oss som egentlig aksepterer liberalismen, og også seksualliberalismen. Og som det står her, til en viss grad må vi jo leve med det. Men jeg hadde lyst til å bare påpeke at seksualliberalismen har noen problemer. Fordi den friheten som ligger i dette, har du lyst, har du lov, den kan altså ramme deg og meg. Liberalismens motto er jo gjerne sånn: min frihet slutter der din frihet begynner. Og det høres jo fint ut. Folk får lov å gjøre hva de vil, så lenge de ikke på en måte tråkker på min frihet. Der går grensen. Men det skillet er faktisk ganske vanskelig å praktisere. Fordi nesten alt det andre mennesker gjør, påvirker deg og meg. For eksempel er det sånn at lever vi i et samfunn hvor mottoet har du lyst, har du lov aksepteres, så er det altså akseptert at hvem som helst kan gå til min kone og spørre om hun har lyst å ha sex med han eller hun, med den som spør. Skal folk kunne ha sex når de har lyst, så må de jo spørre andre mennesker om de er interessert. Og jeg kjenner at jeg blir ganske gretten, jeg.
Hvis folk går rundt og spør min kone fra tid til annen om de har lyst å ha sex, eller om hun har lyst å ha sex med dem. Jeg synes det uoppdragent. Jeg synes det krenkende. Men egentlig så må man, altså aksepterer man seksualliberalismen, så må man på en måte bare leve med at sånn det. Og så det jo bare å si nei. Men når kommer vi til seksuell trakassering? Ja, det en som sa det sånn, og dette var et ukristelig menneske, tror jeg. Når en attraktiv mann prøver seg, det flørting. Når en mindre attraktiv mann prøver seg, det trakassering. Og omtrent sånn det i praksis å leve i et seksualliberalistisk samfunn. Og jeg kan tenke meg det en del, ikke minst unge kvinner i vår tid, som har opplevd dette. Og noen her har kanskje til og med opplevd at det faktisk ganske deilig å være i et kristent miljø. For der det ikke akseptert å prøve seg og sjekke opp hvem som helst, når som helst. Mens i andre miljøer så lever seksualliberalismen at det blir fryktelig slitsomt. Fordi det andre mennesker gjør påvirker oss. Det å bare si at min frihet slutter der din begynner, i praksis ikke det så lett. Og jeg mener jo at det norske samfunnet på dette området ganske schizofrent. På den ene siden så har du altså politikere fra alle partier og i alle sammenhenger som sier seksuell trakassering må vi bekjempe. Og på den andre siden så lever vi med at det akseptert at hvem som helst skal kunne spørre hvem som helst om sex. For har du lyst, har du lov. Og skal det bli noe tilfeldig sex, så må man jo gjøre et framstøt. Vi grunnleggende enige? Nei, jeg tror at forskjellen mellom et kristent perspektiv på kjønn, samliv, seksualitet og vår tids perspektiv ganske forskjellig. Og så spør jeg meg av og til om vi kristne virkelig ser det og bevisste på hvor stor forskjellen At det ikke bare handler om at vi negativt homofilt samliv og samboerskap. Det stikker ganske mye dypere. Bibelen om samliv. Jeg tenker man kan si det så enkelt som at det finnes ett eneste bud. Som kan formuleres omtrent sånn. Og dette har jeg altså formulert selv. Ganske godt fornøyd med akkurat denne formuleringen. Det seksuelle samliv hører til i ekteskapet mellom mann og kvinne. Og poenget altså at det står altså ikke i Bibelen akkurat denne setningen. Det derfor jeg skryter av at jeg har funnet på den selv. Men hvor finner man dette i Bibelen? Jo, jeg ganske så overbevist om at dette budet, det seksuelle samliv hører til i ekteskap mellom mann og kvinne, det summen av en rekke tekster om sex, samliv og ekteskap. Det faktisk den røde tråden som går igjennom Bibelen. Ordet hor står i den bibeloversettelsen jeg bruker, Norsk Bibel. 106 ganger så møter du ordet hor. Og hele tiden så brukes det ordet for å beskrive ulike former for seksuelle handlinger utenfor ekteskapet mellom mann og kvinne. Og så dette ene budet som da kan brytes på veldig mange måter. Men det det samme budet mennesket bryter hvis de har sex utenfor ekteskapet mens de gift. Det pleier vi å kalle utroskap. Hvis de har sex før ekteskapet. Hvis de har sex
med en av motsatt kjønn. Nei, med en av samme kjønn blir det, ja. Poenget at det ett bud, og så det mange måter å bryte det på. Og for meg så dette et kjempeviktig poeng. Ikke minst I homofilidebatten. For det så mange som sier at, ja, men hvorfor skal ikke homofile få lov å elske når alle andre får lov å elske? Men det altså å gå inn I spørsmålet fra gal vinkel. Det finns bare ett bud, og det gjelder om du homofil, om du heterofil, om du lever I et forhold, om du ikke lever I et forhold, om du 17 eller 70. Dette budet. Men vi skal se på tre tekster som særlig viktige, tror jeg. Jeg tror vi skal gjøre det litt raskt. Dette tekster som jeg kunne brukt all tid på, men vi leser litt raskt gjennom disse tekstene, men de legger på en måte fundamentet for temaet vårt. Og vi begynner altså med Matteus 19, 3-12. Og der det altså Jesus som taler. Fariseerne kom da til ham for å friste ham, og de sa, det tillatt for en mann å skille seg fra sin kone av hvilken som helst grunn? Han svarte og sa, har dere ikke lest at han som skapte dem, fra begynnelsen skapte dem til mann og kvinne, og sa, derfor skal mannen forlate far og mor, og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Så det ikke lenger to, men ett kjød. Derfor, det som Gud har sammenføyd, det skal ikke et menneske skille. De sa til ham, hvorfor har da Moses bestemt at den skulle gi ektefellen skilsmissebrev og skille seg fra henne? Han sa til dem, fordi dere har så hardt et hjerte, tillot Moses at dere skiller dere fra deres koner. Men fra begynnelsen av var det ikke slik. Men jeg sier dere, den som skiller seg fra sin hustru har noen annen grunn enn hor, og gifter seg med en annen, han begår ekteskapsbrudd. Og den som gifter seg med en fraskilt kvinne, han begår ekteskapsbrudd. Disiplene sa til ham, mannens forhold til ektefellen slik, det ikke godt å gifte seg? Men han sa til dem, ikke alle fatter dette ordet, bare de som gitt, som det gitt. For det gjellinger, I en del bibeloversettelser står det evenukk, som kanskje gir litt mer mening for oss. For det gjellinger som født slik av mors liv, og det gjellinger som gjellet av mennesker, og det gjellinger som gjellet seg selv for himmelenes rikes skyld. Den som I stand til å fatte dette, han fatter det. Ganske fyldig tekst. Jesus snakker ganske mye om samliv og ekteskap og skilsmisse I Bibelen. Dette vel den teksten som lengst og tar opp mest. Og jeg har ikke tenkt å gå dypt inn I veldig mye, men vi ser altså det at Jesus griper tilbake til første Mosebok, hvor det står om til mann og kvinne skapte han dem. Jesus griper tilbake til begynnelsen, hvor altså tanken at Gud innstiftet ekteskapet. Og så taler altså Jesus veldig skarpt om skilsmisse og om gjengifte. Ekteskapet handler om at Gud sammenføyer to personer, og det Gud har sammenføyt skal ikke mennesker skille. Det på en måte grunntanken. Og så kunne man jo sagt mye mer om både skilsmisse og gjengifte. Det kompliserte, krevende spørsmål. Men jeg har tenkt å gjøre som jeg har fått beskjed om, når temaet seksualitet, kjønn og legning, så har jeg ikke tenkt å gå dypt inn I spørsmål om ekteskap, skilsmisse og gjengifte. Og så på slutten så snakker Jesus om gjellinger, evenukker. Og noen av dere har sikkert hørt mennesker si at ja, men Jesus sa jo aldri noe om homofili. Jeg ikke så sikker på det. Kanskje det siste verset
i hvert fall indirekte et ord om at det finnes mennesker, evenukker, gjellinger, det kan være den tids måte å formulere seg på, som av en eller annen grunn ikke var i stand til å gå inn i et ekteskap med en av det motsatte kjønn. Og så sier Jesus i denne teksten veldig klart at ekteskapet mellom mann og kvinne er eneste mulighet. Og så finnes det noen som ikke har den muligheten. Og da er altså løsningen å leve singelliv, leve uten å gå inn i et ekteskap. To tekster til, de er kortere. 1. Korinterbrev 7, og vers 8 og 9. Til de ugifte og enkene sier jeg, det er godt for dem om de fortsetter å være som jeg, men kan de ikke leve avholdende, så la dem gifte seg. For det er bedre å gifte seg enn å brenne av lyst. En kort oppfordring fra Paulus, som altså levde som singel, og som tydelig reklamerte for en slik sivilstand i 1. Korinterbrev 7. Det er godt for dem om de fortsetter å være som jeg. Og av og til så tenker jeg at kristne hopper litt for raskt over at dette her var altså Paulus sitt råd, og at man litt for raskt gjør ekteskapet til liksom den riktige måten å leve på. Men så sier han, kan de ikke leve avholdende, så la dem gifte seg. Og så er det da veldig tydelig dermed i teksten, at skal man leve ut sin seksualitet, ja, så er det ekteskapet som er stedet. Et relevant vers for unge mennesker, men også enker, som Paulus spesifikt sier. Og så kan vi nevne 1. Tessalonikerbrev 4 og vers 3-7. For dette er Guds vilje, deres helliggjørelse. Hold dere borte fra hor. Hver av dere må vite og vinne sin egen ektefelle i hellighet og ære. Ikke i lidenskapelig begjær, slik som hedningene, de som ikke kjenner Gud. Ingen må bedra eller utnytte sin bror i det han har med ham å gjøre, for Herren er en hevner over alt slikt. Dette har vi også før sagt dere og vitnet for dere, for Gud kalte oss ikke til urenhet, men til helliggjørelse. Her dukker altså ordet hor opp. Det finnes som sagt 106 ganger i denne bibeloversettelsen som jeg har brukt. Og her skriver Paulus om hor i relasjon til mennesker som er på jakt etter en ektefelle. Hold dere borte fra hor. Tenk at når man skal vinne sin egen ektefelle, så skal det skje i hellighet og ære. Ikke i lidenskapelig begjær. Paulus sin tanke er utvilsomt det mange av oss har observert i vår tid, at hvis det er den seksuelle tiltrekning som styrer kjærlighetslivet til mennesker, så går det ofte ganske galt. Og du slår deg sammen med feil person. Rekkefølgen for Paulus er ganske tydelig her. Når du skal finne deg en ektefelle, så skal du være opptatt av hellighet og ære. Det er ikke det lidenskapelige begjæret som styrer, som avgjør. Og så gifter man seg. Og så er det plass for det lidenskapelige begjæret også. Det var en ugift sjelesørger som en gang sa omtrent som så. Problemet med kristne er at de har for mye sex før ekteskapet, og for lite etterpå. Og det synes jeg var litt sånn, altså han hadde møtt mange par, møtt mange mennesker,
Og jeg tror han på en måte egentlig oppsummerer litt av denne teksten på en god måte. Ikke la det lidenskapelige begjæret styre før, men etterpå så kan du lese høysangen og selvsagt tenke at seksualiteten er gitt oss som noe godt. Jeg møter ganske ofte mennesker som spør, og derfor tenkte jeg skulle så vidt innom det. Samboerskap. Hvorfor ikke egentlig? Står det med rene ord i Bibelen hos deg at det er galt å gå inn i et samboerskap? Og problemet er jo at det finnes jo ikke bibelvers som spesifikt taler om samboerskap. Det er jo en ganske ny oppfinnelse. Og hadde du møtt mennesker for 1500 år siden eller 300 år siden som snakket om samboerskap, så ville jo folk tenkt at det kan jo virkelig ikke fungere. At liksom bare to mennesker, helt sånn privatisert, uten å blande inn stat, familie, noen bare skal ordne sitt samliv. Men hva sier Bibelen? Hvordan kan man argumentere bibelsk? Slik jeg hører, så finnes det jo to argumenter for samboerskap. Og jeg tror ikke det finnes flere. Det finnes to måte grunnleggende argumenter. Og det første argumentet, det er dette. Ja, men det er jo omtrent som et ekteskap. Hva er egentlig forskjellen? Og jeg tror det er veldig viktig å si at dette stemmer noen ganger. Altså hvis jeg møter samboere som har vært samboere i 17 år, og de har tre barn, og de er glad i hverandre, og de har et godt familieliv, så er det jo viktig å ikke tenke at dette er noe helt annet enn et ekteskap. Det er det antagelig ikke. Det er masse likheter, og vi må ha vett nok til å verdsette det. Men løftet om troskap mangler. Det er et viktig poeng, ikke minst når samlivet starter. For det er jo problemet med samboerskap. En ting er hvordan et samboerskap ser ut etter 17 år, hvis det da har fungert godt. Men når det starter, så mangler det denne forpliktelsen der du og meg til døden skiller. Mange samboerskap starter jo bare fordi det plutselig ble sånn. Upraktisk å ha to leiligheter. Jeg overnatter jo hos deg nesten hver helg. Kanskje jeg skal begynne å overnatte hos deg i ukene også. Og så bare starter det uten at de to det er snakk om har bestemt seg for at det er oss to til døden skiller. Og til alle mennesker som sier det er omtrent som et ekteskap, så har jo jeg lyst til å spørre tilbake, ja, men hvorfor ikke gifte seg? Og av og til har jeg gjort det, og det vanskeligste i de situasjonene, og det må vi også erkjenne, det er at den ene sier, ja, men det vil jeg gjøre gjerne, for all del, kanskje i morgen. Og den andre sier, nei, ikke interessert. Og jeg har møtt noen av de, hvor kanskje den ene er blitt kristen, eller blitt mer bevisst på at jeg vil leve etter Guds vilje, jeg vil gifte meg. Så har man kanskje vært samboer i noen år og har barn, og så vil ikke den andre. Og det er en av de ordentlig krevende utfordringene for en kristen sjelesørger. Hvordan håndterer man det? Men før folk blir samboere, så bør det være ganske enkelt når noen sier dette. Ja, men hvorfor gifter du deg ikke da? Da samboerskap kom, 60-70-tallet i Norge,
så ble det av og til snakket om at det var det papirløse ekteskapet. Og noen av dere eldre har hørt det uttrykket, helt sikkert. Det papirløse ekteskapet. Og det hørte så fint ut, synes mange, at man slapp å liksom styre med så mye papirer og formaliteter. For kjærligheten er jo så mye større. Men samboerskap i dag, det er ikke mye papirløst. Det er masse staten vil vite. Og det er masse du bør visst nok fylle ut hvis du er samboer. Så den enkleste løsningen er jo å gifte seg. Da kommer liksom de juridiske tingene veldig kjapt og greit på plass. Det andre grunnleggende argumentet, og det tror jeg kanskje er det som oftest brukes, hvis de ikke brukes i kombinasjon disse to, men det er at det er egentlig ikke galt, i hvert fall ikke i vår tid, ikke i 2017, å ha sex før ekteskap. Og noen sier at Bibelen er imot sex før ekteskapet, for det fantes ikke prevensjon på den tiden. Og da var det veldig viktig at folk ventet, så det ikke kom unger i hytte og pine, og det måtte være struktur og orden og den slags. Nå er ting annerledes. Jeg skal ikke gå dypt inn i det. Men de to tekstene vi har lest sammen, 1. Tessalonikerbrev 4, 3-7, og 1. Korinterbrev 7-9, er jo veldig tydelige. Brenner du av begjær? Kjenner du på et lidenskapelig begjær? Bibelen er jo tydelig på hvordan hormonelle unge mennesker kan kjenne det. Så er altså ekteskapet løsningen. Vent er altså budskapet. Jeg tror vi... Jeg tror vi går videre litt før vi tar pause. Dette er altså min friske påstand når vi nå går et hakk videre. Det mest spesielle med å tenke kristent om samliv er altså følgende. Sex er ikke livets mening. Jeg tror det er en fare, som jeg så vidt har vært innom, at når kristne skal snakke om forskjellen mellom kristen seksualmoral og samfunnets seksualmoral, så henger vi oss opp i enkeltspørsmål. Og så blir det dette som jeg akkurat har vært innom, samboerskap, sex før ekteskapet, kanskje homofili. Og så virker det egentlig som den store forskjellen, det er at kristne sier nei til mye mer enn vanlige folk. Og det høres litt slitsomt ut. Men jeg tror altså at forskjellen mellom kristen samlivsetikk og den mer sånn generelle samlivsetikken, den stikker dypere, og jeg tror det er her vi treffer den grunnleggende forskjellen. Jeg tror det er, vi lever i et samfunn hvor sex, gjerne i kombinasjon med den store kjærligheten, ses på som livets mening. Det kristne perspektivet er at kjærlighet er livets mening, ja. Men det er noe annet enn den store kjærligheten. Livets mening er å elske Gud og medmennesker. Men det kan du altså gjøre uavhengig av om du lever i et parforhold. Det vi tutes egentlig ørene fulle med i vår tid er at du lever et mindreverdig liv hvis du ikke kan utfolde din seksualitet. Hvis du altså ikke kan gå inn i et forhold som bekrefter deg på alle mulige måter. Og derfor er det også en selvfølge at man må skille seg eller gå fra sin samboer hvis kjærligheten blir borte. Det
Derfor gjøres sex I en del sammenhenger I vår tid til en rettighet. Det ikke så ofte det skjer, men innimellom så kommer det en eller annen debatt om at for eksempel funksjonshemmede mennesker bør få tilbud om prostituerte, ordnet av stat, fordi seksualitet eller seksuelle behov, det altså en rettighet du må få oppfylt. Og grunnen til at vi kan møte innimellom mennesker som ikke har mistet troen på kjærligheten, selv om de skilt for fjerde gang, det jo fordi at dette her den allmenne tankegang. Livets mening den store kjærligheten koblet sammen med det gode seksuallivet. Det kan man ikke miste troen på I vårt samfunn. Og så bør altså det kristne perspektivet være at man, som også Paulus var inne på I teksten vi leste, man kan ha et godt liv, selv om man altså lever alene. Jeg gifta meg som 20-åring, så jeg klarer jo at jeg har litt sånn lav troverdighet på akkurat dette området. Men det får så være. Nå tar vi pause I et kvarter. Flott, da starter vi på igjen. Jeg har lyst til å kommentere at hvis du her og tenker at det som Espen har snakket om nå så langt, det har jeg hørt før. Jeg kan dette her. Så vil jeg at du skal tenke litt på og legge merke til hvordan han snakker om det. Og lære av prøve å lære litt av måten han legger det frem på. Jeg tror veldig ofte når vi snakker om så sensitive ting som ekteskap, relasjoner og seksualitet, så det veldig fort gjort at vi med våre sannheter kan overkjøre litt når vi poengterer I en debatt, en diskusjon, og glemmer litt av at alle disse erfaringene som vi som ligger det menneske vi snakker til. Så legg merke til hvordan Espen snakker om dette på. At han er sensitiv til alle erfaringer som kan være representert I rommet og sånn. Du skal få ordet igjen. Vær så god. Takk for det, og takk for gode ord, Simon. Jeg tenker at vi skal prøve å runde an når det et kvarter igjen, eller noe sånt, så vi får tid til litt sånn spørsmål og kommentarer, men kanskje særlig spørsmål, så ikke tiden løper fra oss. Jeg har lyst til å si noen få ord til om akkurat dette her. Viktigheten av at kristne fastholder at sex og samliv altså ikke livets mening. For ikke minst, tenker jeg, I homofilidebatten så dette et viktig poeng. Aksepterer du at selvfølgelig så har vi egentlig rett på og krav på å leve I et forhold der seksualiteten blomster og den store kjærligheten lever, så det fryktelig vanskelig å faktisk mene at budskapet til et menneske som sier at jeg homofil, jeg kan ikke gå inn I et vanlig ekteskap, og si da at da altså løsningen å leve alene. Og derfor så tenker jeg at dette eller blant annet derfor dette et viktig poeng. Noen av dere vet sikkert at for en 8-9 år siden så utga jeg en bok som heter Mine homofile venner. Og det en bok som består av 7 historier. 7 mennesker som kjenner på homofile følelser på et eller annet vis, og som ønsker å leve etter kristen etikk, og altså ikke lever I et homofilt forhold. Og en av disse som forteller sin historie heter Erik Johansson. Han på min alder, svensk prest. Nå jobber han som misjonsleder I EFS I Sverige. Ganske kjent og profilert flott mann. En mann jeg virkelig har stor respekt for. Og som sier altså at han har kjent seg som homofil siden han var 15 år omtrent. Og det betyr at han har kjent det sånn I 30 år. Nå han rundt 45 og har levd alene hele livet. Tenk at det det han må I sin situasjon.
Og da denne boka ble lansert, så kom Erik til Norge for å være med på lanseringen. Og da kom Dagblad og NRK og Aftenposten og veldig mye medier. Synes tydeligvis det var veldig spennende at det fantes kristne som Erik, som altså sier både at jeg homofil, og som sier jeg ønsker ikke å leve i et homofilt forhold. Og det interessante var at alle stilte han det samme spørsmålet. Er det ikke vanskelig å leve i sølibat? Og da la jeg merke til at Erik svarte alle sammen omtrent følgende. Jo, det er jo ikke så lett. Men livet er vel ikke lett for noen? Og det synes jeg et fantastisk godt svar. Og det også litt det kristne perspektivet på dette. Det ikke sånn at det finnes to grupper mennesker. Det de som har funnet den store kjærligheten, og de har ingen vanskeligheter i livet. Da livet bare en dans på roser. Det litt slitsomt å vente med sex til du gift, men deretter alt bare fryd og gammel. Og så det de menneskene som ikke har funnet den store kjærligheten. Og de det synd på, punktum. Og så forteller jo Erik da i dette intervjuet, når han snakket med disse mediene, at han sa det at nå jeg i en sånn alder at veldig mange av mine venner, de småbarnsforeldre. Og når jeg ser på dem, sa Erik, så virker de ikke overlykkelig hele tiden, hele tiden, hele tiden. Noen av dem sliter med å sove, noen av dem har mye bekymringer med barna sine. Noen av dem synes nok også både det å få seksuallivet til å fungere i en sånn fase, og få kjærligheten til å blomstre med våkenetter og barn rundt seg. Og så har han satt pris på også noen av de tingene det enskilde livet følger med seg, den friheten, muligheten til å reise, muligheten til også å ha en meget interessant jobb i en misjonsorganisasjon. For noen år siden så fikk jeg en liten aha-opplevelse. Da holdt jeg et foredrag som ligner litt på dette. Jeg snakket om samliv og seksualitet og den slags for ungdommer. Og så kommer det bort til meg en 24-åring. Og hun sier at du, det en ting som irriterer meg hver gang sånne som deg snakker om disse temaene. For du skjønner, jeg har vært gift i et par år. Og jeg har lyst til å si det sånn. Sex oppskrytt. Og så følger han til. Kona mi sier det samme. Og så var egentlig poenget hans da, at han syntes at han hadde hørt i kristens sammenheng nesten det der. At det vanskelig å vente med sex til ekteskapet, det det kristne snakker om. Men så snakker kristne også om at sex skapt av Gud, sex noe flott, sex noe vi kan glede oss til. Og så blir budskapet, bare vent til du gift, og så ordner alt seg, og så blir alt fantastisk. Og så syntes han rett og slett at det ble en skuffelse. Det var oppskrytt. At parforholdet, at ekteskapet, altså det består av så mye mer som må fungere. Skal livet fungere? Da hopper vi litt i tematikk og går til kjønn og kjønnsforskjeller. For det jo det som overskriften. Til mann og kvinne. Og den formuleringen viktig. Den møter vi altså i første Mosebok, i skapelsesberetningen. Og den møter vi altså i Matteus 19, som vi har lest. Har dere ikke lest Jesus? Til mann og kvinne skapte han dem. Første Mosebok, Matteus 19. Og så synes jeg at det å snakke presist og nyansert om kjønn og kjønnsforskjeller, det vanskelig. Og det mye kontroversielle spørsmål, og kanskje dette også det feltet hvor vi som samlet her i dag på noen områder ganske uenige. I hvor stor grad kjønnsforskjellen og kjønnsrollene kulturelle? Hvor mye av det bibelsk? Kvinner mer egnet til å passe på ettåringer enn menn? Hvor viktig det med likestilling i barnehage og skole?
husker jeg traff en kristen jente for noen år siden som mente at, at kvinner var rett og slett mye bedre til å lage mat enn menn. Og jeg lurte på om jeg opptrådde ubibelsk siden det jeg som pleier å lage middag hjemme. Altså, dette her faktisk, vi kan le litt, men det krevende spørsmål. Og så har du ditt mer teologiske spørsmål. Da. Kvinnelige prester. Og en ting jo at man kan si nei til det, eller ja til det, men med litt ulike begrunnelser. Noen vil være på en måte strengere enn andre, og de tankegangene i ulike kristne sammenhenger varierer noe. Og så dette med underordning. Jeg tror det som står i Bibelen gjelder når det gjelder underordning. Men samtidig glemmer jeg aldri det som ble sagt da jeg gifta meg. For jeg hadde nemlig en prest som var ytterst liberal, og som nok var meget bekymret, da han skulle altså gifte meg med min kone, og han skjønte at vi kom fra Misjonssambandet. Så han hadde en tale som bare handlet om underordning. Og mye av min slekt altså da ikke kristen, og de skjønte ingenting av den talen. Men jeg husker fortsatt hovedpoenget hans, og det faktisk bibelsk og sant. Og det at det står ingen sted i Bibelen at mannen skal sørge for at kona underordner seg. Men det en oppfordring til kvinner om å underordne seg sin mann. Og så det en oppfordring til menn om å elske kvinnen som Jesus elsket menigheten. Og da tror jeg ikke det noen stor mulighet for at underordningsspørsmålet, tematikken, blir til kvinneundertrykkelse. Men det også har jeg faktisk tenkt å hoppe litt forbi. Det så mye man kan ta tak i, og det mye som vanskelig. Det jeg tror man må kunne si, og som virker ganske klart, og som det viktigste kanskje også i vår tid, det at Guds plan, det var å skape to ulike kjønn som faktisk ulike. Og så betyr jo ikke det at forskjell mellom menn og kvinner alltid viktig. Det er fint med likestilling i arbeidslivet. Det selvfølgelig flott at menn og kvinner får betalt det samme når de gjør det samme. Men grunnleggende sett så skapte Gud oss forskjellige. Og derfor så tenker jeg også det blir galt å liksom ha som hovedperspektiv, og det jo det mye av samfunnet vårt har, at vi skal utviske alle forskjeller mellom menn og kvinner. Gud har skapt oss forskjellige. Jeg tenker at der kan vi begynne, der kan vi være enige. Dette det kristne perspektivet. Det ikke alle som enige, og det klart svært liberale, bibelkritiske teologer tenker annerledes. Men hvis du ønsker å bygge på Bibelen, så tror jeg vi kan samle oss om dette. Og så vil vi være litt mer uenige når vi skal utfolde dette veldig konkret. Men grunnen til at dette viktig å ha som utgangspunkt, det jo at vi lever i en ekstremt kjønnsnøytral tid, stort sett. Og jeg sier stort sett, fordi det fantes jo en gang en unisex-bevegelse, og det nok bare den eldre garde som husker det noe særlig. Men det fantes en unisex-bevegelse, kanskje særlig på 70- og begynnelsen av 80-tallet, hvor tanken var at kjønnsforskjeller, det tillært punktum. Så hvis du bare prakker på jenter fra de 2 år traktorer, og få litt rosa på 3-årige gutter, så går det der over. Og den bevegelsen har jo rett og slett knekket sammen og klappet sammen. Det viser seg at gutter og jenter leker ganske annerledes. Selv de som vokser opp i svært likestilte, kjønnsnøytrale familier.
Så kan det sikkert bli for mye av det gode. I vår tid så det jo ufattelig lyseblått hvis du ser en fireåring som gutt, og veldig rosa når du ser en jente på fire år, kan sikkert bli litt for mye av det gode. Kanskje kjønnsrollene faktisk litt for stramme i vår tid. For noen. I noen sammenhenger. Men stort sett så lever vi i en svært kjønnsnøytral tid. Og det merker vi ikke minst i homofilidebatten. Dette blitt det vanlige, og det ble vel altså sagt på videoen omtrent. Det hipp som happ hva slags kjønn den jeg elsker har. Og det jo det kristne ikke kan tenke. Hvis vi altså tenker det Bibelen sier som en rød tråd. Til mann og kvinne skapte han dem. Det ikke hipp som happ hvilket kjønn vi har. Eller, som det også blitt populært å si, jeg vet ikke om jeg homofil eller heterofil. Det mennesker jeg forelsker meg i, ikke kjønn. Ja, det som ligger i den setningen en sånn fullt kaos, ville jeg si, når det gjelder hva kjønn og hva kjønnsforskjeller har å bety. Vi må liksom bare glemme det fullt og helt. Det da vi liksom kommer til det kjønnsnøytrale paradis. Og noen ganger i vårt samfunn så blir jo denne kjønnsnøytraliteten ganske komisk. Eller absurd. Har dere hørt om Free the Nipple-bevegelsen? Håper egentlig du har sluppet unna, men noen av dere har vel fått det med seg. Og det altså denne absurde tanken, slik jeg opplever det da, at skal vi ha full likestilling, så må vi behandle brystvorter likt, om de sitter på en mann eller om de sitter på en kvinne. Og derfor har du altså hatt demonstrasjoner, i hvert fall i Danmark og Sverige, jeg vet ikke om vi har hatt i Norge, hvor altså en gjeng damer går i en svømmehall og bader toppløse, og så blir de av og til hivet ut, og så blir det litt bråk og leven, men så deres perspektiv at dere diskriminerer meg. Fordi menn får jo lov å bade toppløs. Hvorfor skal ikke kvinner få lov å gjøre det? En brystvorte en brystvorte, uansett om du sitter på en brystkasse eller om du sitter på en kvinnebryst. Det logikken. Og det mange som har begynt å heie på dette. I USA så har jo dette blitt en ganske stor bevegelse, og det noen da som prøver å liksom få Facebook og disse sosiale mediene til å slippe litt opp på sine regler for nakenhet. Og jeg tenker at for kristne så jo dette egentlig den, på en måte et eksempel på hvor galt det går når likestillingstanken styrer alt. For oss som tenker at til mann og kvinne skapte han dem, det må ligge på en måte til grunn for hva vi tenker om kjønn, så blir det ganske enkelt å si at menn og kvinner forskjellige. Og det å tenke at kvinnelige bryster noe annet enn en mannlig brystkasse, det går fint. Og det ikke diskriminering, det handler om at det relevante forskjeller på oss. Et annet eksempel på hvor kjønnsnøytral vår tid jo dette spørsmålet om endring av juridisk kjønn og denne innføringen som kanskje kommer av et tredje kjønn.
Jeg tror ikke vi skal gå dypt inn I det, men det altså blitt slik at du kan, etter norsk lov, så kan jeg, for å ta det sånn da, sende inn et skjema I morgen, hvor jeg krysser av for at jeg vil bli behandlet fullt og helt som en kvinne. Det ingen krav til at jeg må fjerne skjegget mitt, ingen krav til at jeg må gjøre det noe annet, at jeg må ta en hormonbehandling, eller at jeg må snakke med en psykolog, eller at jeg må kle meg annerledes. Altså. Og jeg må innrømme at jeg hadde litt lyst til å bare gjøre det, bare for å se hva som skjer. Men så langt har jeg droppet det da. Men det betyr også at vi må regne med at det vil være noen mennesker I vårt samfunn, og det har vel skjedd I hvert fall I Sverige, at mennesker altså først registrerer seg som kvinne. Nei, vi må snu på det for at det skal gi mening. Du altså fysisk sett en kvinne. Du fyller ut et skjema, du registrerer deg som mann, og så blir du gravid. Og I Sverige så klappet jo liksom systemet litt sammen, fordi det var veldig vanskelig I datasystemene til staten å liksom få plass til gravide menn. Men det handler på en måte om at kjønn blitt noe flytende, noe som vi kan bestemme selv, noe som vi bør på en måte løsrive fra at vi skapt til mann og kvinne. Så betyr jo ikke dette at vi skal le av eller ikke ta alvorlig at det noen mennesker som sier at jeg føler sterkt at jeg født I feil kropp. Og mitt perspektiv I hvert fall at på syndens jord så kan folk føle mye som vanskelig, og som krevende, og som avvikende, hvis man kan si det sånn. Og vi skal hjelpe, støtte, også mennesker som kommer I en sånn situasjon, og det må være forferdelig vanskelig å føle fra du 5 år, eller 6 år, eller 7 år, at jeg ser ut som en jente, men jeg jo en gutt, jeg føler meg som en gutt. Og noen går jo også gjennom såkalt kjønnskorrigerende behandling. Og jeg vet ikke om jeg mot det alltid. Jeg tenker at leger skal jo bidra når noe har gått galt I naturen. Men det også et stort og krevende spørsmål. Det jeg negativ til, det ikke det at vi aksepterer at noen kan føle at de født I feil kropp, og så må vi prøve å hjelpe dem på et eller annet vis. Men det å gjøre kjønn til noe som flyter, noe vi bare kan bestemme oss for, noe vi bare kan skifte, og si at alt like naturlig, alt like bra, det problematisk. Så til det som da blir siste tema. Legning, orientering eller identitet, det gjerne det vi snakker om. Før ble det snakket mye om seksuell legning. Nå tror jeg det vanligste å snakke om enten seksuell identitet eller seksuell orientering. Og jeg vet ikke om du noen gang har tenkt over akkurat det spørsmålet der. Det viktig å definere en seksuell identitet? Jeg tror faktisk at de fleste av oss tenker at men sånn det jo, enten du heterofil eller så du homofil. Trenger vi å diskutere det noe særlig da? Men da bør du jo være klar over at denne språkbruken altså svært ny. Det bare de siste 100-150 årene at folk har begynt å snakke om seksuell legning, seksuell orientering eller seksuell identitet. Og kanskje poenget, altså grunnen til at denne språkbruken har kommet inn, og jeg tror jo vi bruker den også, jeg har allerede brukt den selv I dag, jeg snakket om at Erik Johansson homofil. Jeg bør kanskje ikke det. Men det så vanskelig å unngå slik samfunnet vårt Men poenget
å likestille egentlig ulike seksuelle forhold og ulike seksuelle følelser, underforstått. Det litt hipp som happ, og det ganske tilfeldig også hva slags orientering vi har. Det hørte vi også i videoen vi spilte av alle først, at det var litt av tanken for noen. Og de fleste tenker at, jo, men finnes det ikke homofile eller heterofile? Det så veldig vanskelig å akseptere at sånn det? Noen tenner på mennesker av samme kjønn, og noen gjør det ikke. Tja. Det jo mer komplisert enn som så. Men det som ligger, som sagt, i denne ideen at vi har en seksuell identitet, og den må vi leve etter. Og noe annet et overtramp. Å si at for eksempel den ene gruppen, de homofile, ikke skal få lov å leve etter sin seksuelle identitet, for det får jo alle andre lov til. Men gjør de det? Uansett, det finnes mye mer enn to legninger, eller to orienteringer, eller to identiteter, heterofil og homofil. Noen av dere har sett den lille filmen som ligger ute på NRK, som markedsføres veldig, hvor Espen Ester Benestad Pirelli forteller at det finnes 7 legninger. Noen av dere som har sett den. Jeg husker det ikke farten, men altså det homofil, heterofil, bifil, aseksuell, transperson, og så var det noe annet også. 7 legninger. Ja vel. Facebook sier at det finnes 56 kategorier for kjønnsidentitet. Du kan altså få lov å presentere deg på Facebook med 56 ulike formuleringer for hva din kjønns- og seksuelle identitet er. Aftenposten hadde en artikkel for kort tid siden hvor det var 10 ulike seksuelle orienteringer og legninger. Ting altså mye mer komplisert enn at det faktisk rimer å si at det finnes 2 grupper, og den ene blir diskriminert av kristne, og den andre ikke. Og så finnes det jo den vanligste i vårt sekulære samfunn, eller ifølge vårt sekulære samfunn, det jo biseksualitet. Statistikken vil ha det til at det flere mennesker som opplever seg som biseksuelle enn som opplever seg som homofile. Og så vil jo noen av de som biseksuelle vil si at skal jeg leve etter min seksuelle identitet, så må jeg faktisk ha sex med mennesker av forskjellig kjønn. Jeg kan ikke bare låse meg til å leve med en av disse typene menneskene. For noen år siden så var det en engelsk politiker, en gift mann, 2 barn tror han hadde, som ble avslørt fordi at han kjøpte homofil sex i Nederland. Og han på en måte sto frem og sa at dette var noe kona hans var klar over, dette var ikke noe problem, han var biseksuell. Og det å på en måte stenge ute den delen av han som kjente på homofile følelser, det ble feil. Så dette var en måte han hadde funnet ut at han kunne håndtere sin seksualitet på. Og det gir mening i denne logikken at det en selvfølge at vi må leve i pakt med vår seksuelle identitet. Hvis du går inn på internett, vet ikke om jeg anbefaler deg, men du kan søke på ordet polyamori. Og da får du altså opp utrolig mange sider hvor det påstås at noen mennesker har en legning hvor man ikke monogam. Man har altså mulighet til å elske flere enn en person, og man mener at man blir diskriminert i de landene hvor det forbudt å gifte seg med mer enn en. I Norge så det en kar som heter Jan Bertelsen, tror jeg, stått frem både på TV 2 og Se og Hør og litt sånn for en del år siden, som har 2 koner, sier han.
Det jo ikke lov, så formelt etter norsk lov så han gift med en, og så bor han sammen med den andre også. Står frem og sier, slik min legning. Jeg kan elske både Annika, tror jeg kona, den første kona heter, og den andre husker jeg ikke. Jeg kan elske begge to. Vi vil, alle vi tre vil leve sammen. Hvorfor skal staten nekte oss det? Og her kommer vi til å komme, vi er her allerede, at noen vil si at når norsk lov har åpnet for at kjønn ikke betyr noe, når man skal inngå ekteskap, hvorfor skal antall bety noe, så lenge det voksne mennesker som vet hva de gjør? Så vil noen av dem si at hvis muslimer bruker, benytter seg av denne muligheten, da har vi et problem, for disse ekteskapene, en muslimsk mann med flere koner, det jo ikke likestilt. Men hvis vi bare kan forsikre oss om at det nok likestilling, så det greit. Erik Johansson, som jeg har nevnt, som altså opplever seg som homofil, han jo da ikke så veldig glad i det uttrykket. Og han sier at hans perspektiv at det finnes tusenvis av legninger. Poenget hans at hvert menneske har egentlig sin måte, variant av seksuelle følelser, og den slags. Og poenget hans, og poenget som du og jeg også bør ha, og som jeg tror jeg skal avslutte med, så vi rekker litt spørsmål, det at ikke tenk at forskjellen mellom deg, hvis du opplever deg som heterofil, og en homofil, det at du har en gudskapt legning, og den homofile har en syndig legning. I syndens verden så et hvert menneske født med en syndig seksuell legning. Ingen av oss født med bare gode seksuelle følelser. Ingen av oss skapt monogame. Alle har nok et potensial for å forelske seg i, tiltrekkes av noen annen enn den de gift med, både før og etter ekteskap. Og noe av det jeg har hatt mest nytte av i møte med disse homofile vennene som jeg skrev bok om, det akkurat dette perspektivet. Det blir så feil hvis vi som opplever oss som heterofile og lever i et ekteskap, hvis vi signaliserer at vår seksualitet, den bare god den. Men du har dessverre en seksualitet du må undertrykke. Vi har alle seksuelle fristelser på et eller annet nivå. Og så spørsmålet hvordan vi håndterer dette. Og så det også da et faktum at disse legningene, de flyter litt. Jeg vil jo ikke si de flyter fullstendig, men noe endring det. Og med fare for at jeg sier for mange ganger at nå skal jeg straks slutte, så har jeg bare lyst til å fortelle om en artig sak. For noen par tre måneder siden så ringte en kar til meg, rundt 60 år. Han en av mine homofile venner. Han står ikke i boka, for jeg har blitt kjent med han etterpå. Men han altså 60 år, vært single hele livet, og har ment at det bare å leve som single, for jeg jo homofil. Så ringer han til meg for en par måneder siden og sier, du Espen, jeg må snakke med deg. Vi kjenner hverandre jo ikke sånn kjempegodt, men jeg har ikke noe andre å fortelle dette til. Ok? Du skjønner, jeg blitt så forelsket. Ja vel? Og så forteller han da om en kvinne som noen år yngre enn han, i 50 år et sted, tror jeg, som han hadde blitt så utrolig forelsket i. Og jeg skjønner ikke hvordan dette kunne ha skjedd. Jeg jo over 60 år. Men det skal du vite. At også oss, det masse hormoner igjen i oss. Sånn. Og så skal jeg ikke utbrodere det litt. Men det finnes mange fortellinger, og jeg kjenner mange, som har opplevd at seksualiteten har justert seg litt, den seksuelle identiteten har endret seg litt, så man kan
gå inn I et ekteskap og få det til å fungere. Men det gjelder altså ikke alle, og Erik Johansson har I hvert fall vært veldig tydelig overfor meg på at nei, det anser han egentlig ikke som en mulighet. Vi har alle fristelser å bale med her I livet, og han har sin. Da gir vi oss. Skal du styre litt ordet hvis vi åpner altså for spørsmål? Ja, vi har tida frem til halv hvertfall. Har du tenkt på noen ting du lurer på? Ja. Det en sånn bekreftelse på ekteskapet det, eller kan du se det var en sånn spesiell seremoni de måtte ha for å bekjenne ja, litt av spørsmålet altså det står I første Mosebok at Rebekka, ikke sant? Ja. Så ut og gifte seg ved rett og slett å gå inn I teltet til Isak og så jo litt av da spørsmålet det kan det være slik at et samboerskap som har vært en god stund mange mennesker har mange barn det ikke kanskje blitt et ekteskap hva slags krav skal vi på en måte stille til måten et ekteskap inngås på og mitt perspektiv at ekteskap nok ganske mye forskjellig I på en måte Bibelen også I et nomadesamfunn som Isak og Rebekka levde I det noe ganske annet enn det vi har litt senere I kongedømmet Israel og så skriver Paulus sine brev I en gresk-romersk setting men jeg tror likevel at det norske samboerskapet stort sett mangler det jo denne offentliggjøringen når på en måte samboerskapet starter opp da det på en måte ikke vi forplikter oss til å leve sammen vi orienterer eller vi markerer dette sånn at familien får vite det ofte mangler I hvert fall det og det jo gjerne sånn at papirarbeidet blir litt sånn til mens man går men der man etter årevis I et samboerskap med mange barn så tenker jeg at I det ytre så ser jo dette ut som et ekteskap, og det skal vi jo anerkjenne. Men hvis dette mennesker som ønsker å leve med Gud, og tenker at jeg vil se etter hva Bibelen sier om samliv og ekteskap, så vil I hvert fall jeg oppfordre dem da, fortsatt til å gifte seg for å gjøre den markeringen av at vi har tenkt å se på hverandre som ektefeller til døden skiller. Et spørsmål her fremme. Spørsmålet altså om det egentlig blir det slags ekteskap man inngår, hvis man inngår et partnerskap eller lager en samboeravtale eller noe tilsvarende, for da ligger jo en offentliggjøring I dette. Og det jo på sett og vis riktig. Det som jo fortsatt mangler stort sett, det jo dette løft om troskap, altså dette signalet om at dette ikke bare et samliv som vi ser om fungerer godt en god stund, men vi tenker at dette varer til døden skiller. Det mangler jo ofte. Men nettopp den tankegangen du legger frem deg jo grunnen til at noen kirkesamfunn I Norge vil jo faktisk anbefale mennesker å først inngå en forpliktende samboeravtale av en eller annen art, og så kommer man til menighetshuset eller kirken, og så lover man hverandre troskap der, og så inngås det altså et ekteskap I en kirke, hvor man slipper å forholde seg til den kjønnsnøytrale ekteskapsloven. Og det jo da litt av ideen, slik jeg tenker, at da får du plass til
Det er formaliteter og offentlighet, men det er også løftet om troskap. Og det men det er særlig dette løftet om troskap jeg synes er så viktig å understreke, fordi jeg tror jo at en del som blir samboere, de tenker at vi må jo teste om dette funker. Vi tør å gifte oss. Vi må forsikre oss om at dette er litt, det må bli litt mer seriøst før vi tør å gifte oss. Og da tror jeg at det kristne svaret bør være at ikke gå inn i et samboerskap før du er så sikker at du tør å love troskap. For det blir så mye lettere å gå ut igjen etterpå. Det var en hånd bak her. Godt spørsmål, og jeg kan jo gjenta det kort. Er det snakk om en helbredelse? Skal vi bruke det uttrykket hvis for eksempel da, en person som har opplevd seg som homofil går til å være heterofil? Og rimer det egentlig helt å si, spør jo du også, at alle seksualiteter er syndige? Går man ikke fra, hvis man har vært homofil, fra en syndig seksualitet, og så til på en måte en bibelsk seksualitet eller noe sånt. Først, når det gjelder helbredelse, jeg jo skeptisk til å bruke det uttrykket, fordi at jeg tenker at vi har alle en del fristelser her i livet. Vi står alle i ulike kamper for å leve bibelsk, og det er veldig sjeldent at vi tenker at vi går til en pastor eller en prest eller noe sånt, og så ber vi om å bli bedt om at en fristelse blir borte, og hvis den blir borte, så blir vi helbredet. Men det jeg tror er jo at Gud kan gripe inn og endre mennesker. Og jeg har møtt noen som sier at de har opplevd at det er Gud som grep inn gjennom forbønn og et eller annet sånt. Og det er noen som sier at det har vært mer terapi og bearbeiding av vonde ting i livet mitt som gjorde at jeg endret min seksualitet. Men det er ingen tvil om at Guds plan med seksualiteten er ekteskap mellom mann og kvinne. Og det betyr jo at når en som har kjent på homofile følelser går inn i et sånt ekteskap, så lever han jo da ut sin seksualitet etter Guds vilje. Sånn sett er det jo ikke noe syndig i det. Men en seksualitet for oss alle har mange fasetter. Den er ikke enten bare god, altså heterofil, eller bare ond, altså homofil, eller noe annet. Og det er derfor jeg er skeptisk til selve begrepet seksuell identitet. Jeg synes det blir for stort. Jeg tenker det er mye bedre å si at vi mennesker har en seksualitet, og den varierer masse, så er spørsmålet, bruker vi den etter Guds vilje, eller gjør vi det ikke? Det er også, bruker vi begrepet helbredelse, så har vi kanskje, da ligger det kanskje bak at vi har kjøpt ideologien at en seksuell tiltrekning avgjør din identitetstype. Som om du skal bli helbredet fra en identitetstype til en annen. Og da gir vi på en måte mer bensin på bålet til våre meningsmotstandere i å skulle klandre tilbake at fortsette å bruke homofilkategorien som en sånn identitetsgreie. I stedet for å snakke om det som er sant, egentlig er det et komplekst hav av ulike typer tiltrekning, alt fra følelse av forelskelse til følelse av seksuell tiltrekning, til menneskelig fascinasjon. Er man like en menneske? Så det å heller snakke om de tingene enn å putte alt i en boks og kalle det for homofølelser, eller homofil, så kan vi heller tenke å hjelpe mennesker å sortere. Hva er det som ligger egentlig i den følelsen av tiltrekning du kjenner på? Er det bare seksuell art, eller er det
mange andre ting også. Og et spørsmål her også, jeg tror det blir siste spørsmål. Ja, kommentaren eller spørsmålet når man går til sorenskriveren eller gifter seg borgerlig, så trenger man jo ikke å love troskap, men ville vi ikke tenke at det et gyldig ekteskap? Og jeg tror den endringen kom i 1978 eller 82 eller et eller annet sånt, og da var det jo veldig mange kristne som protesterte veldig mot at du kan på en måte inngå ekteskapet uten at det blir sagt at dette livslangt. Men jeg synes det et kjempedilemma. For jeg vil nok si til folk at hvis du gifter deg borgerlig, så bør du absolutt ha en kirkelig markering der du blir bedt for, og der man markerer at dette ekteskapet tenkt å være livslangt. Men når folk gift borgerlig, så jeg jo helt enig at det blir galt å gå rundt og tenke at nei, dette ikke et gyldig ekteskap. Så det noen nyanser mellom det å tenke at det et gyldig ekteskap, og det fullt ut et ekteskap etter Guds vilje. Og jeg sliter, innrømme det, å få dette til å gå helt opp når vi må forholde oss til på en måte norsk lov, da, som jeg synes har rotet ting litt unødvendig til med akkurat den løsningen. Flott, takk skal du ha, Espen. Vi går over til lunsj nå.